Det har skjedd store endringer på kort tid for mange mennesker i hele verden. Dette påvirker oss alle, og det påvirker hvordan vi har det. Psykisk helse handler blant annet om hvordan man tenker, hvordan man psykologisk føler seg, og ikke minst hva vi foretar oss. Valgene vi gjør nå har mye å si for hvordan vi føler at vi har det. God psykisk helse handler for meg som psykolog blant annet om det å kunne tåle, det å kunne romme livet, og det å kunne også gi slipp. Jeg har lyst til å gi 5 råd som kan brukes til å styrke din egen mentale helse. Nummer 1. Ta vare på flokken din. Vi er sosiale dyr. Vi trenger å oppleve at vi har kontakt med andre. Det er krevende i disse tider. Men det er mulig å ha et digitalt samhold, og det er mulig for alle å søke kontakt med andre mennesker på kanskje litt kreative måter. Nummer 2. Vær gjerne litt fysisk aktiv. Studier viser at å holde seg litt fysisk aktiv hindrer at folk får det verre når det gjelder deres mentale helse, og for noen så kan det også være med på å bidra til at du ikke blir deprimert. Vær litt aktiv. Kom deg ut og mosjonere litt hver uke. Tips nummer 3. Ha fast struktur på hverdagen din. Stå opp til samme tid hver dag. Sørg for å ha møtepunkter med andre mennesker i løpet av dagen. Og så tror jeg det er viktig at vi gir oss selv pauser i løpet av dagen. Tips nummer 4. Mennesker, tenker jeg, kan velge hvilken holdning de skal ha. En holdning som jeg har tro på, det er en holdning som preges av nysgjerrighet. Dette ser vi ofte hos barn. Hvordan kan man forsøke å bruke den tiden til å lære noe nytt? Tips nummer 5. Det viser seg at mennesker som bidrar til fellesskapet, har en bedre psykisk helse og føler seg bedre enn andre som ikke gjør det. Vi er inne i en krevende tid, og mange opplever utfordringer knyttet til sin egen mentale helse. Og da er det greit å minne seg selv på at vi kan påvirke vår egen mentale helse.